Bjørn Petter, nå har du holdt deg unna Marienlyst en periode, tilbake inn, og på søndag så skal du lede Strømsgodset fra benken igjen. Hvordan blir det? Jeg gleder meg veldig til det. Det har vært et savn. Vi har hatt tre fine treningsdager her nå, så gutta ser skjerpa ut, så det skal bli moro å komme i kamp igjen. Tanker om kampen, hva som blir viktig mot et litt oppadgående og fremadgående Stabæk? Ja, altså Stabæk har hatt en stor oppsving de nå i de siste kampene sine, og vi nødt til å være på topp, skal vi få med oss noe her. Men vi skal være godse, vi skal spille på det vi gode på, vi skal prøve å ha tempo på ball, vi skal slå mye innlegg, vi skal ha masse folk i boks. Det på en måte det vi ønsker å fremstå som. En kjent oppskrift, og vi vet vi gode på det, og få det ut nå i kamp på Marienlyst, det det som blir viktig, å få ut energien og spillegleden overskuddet. Ja, altså vi har brukt de dagene her nå til å få opp energinivået, som var litt tomt, det så vi jo i Lillestrøm-kampen. Gutta har respondert veldig bra her nå, sånn at vi har store forventninger til den kampen som kommer nå. Vi opplevde det også i fjor i BP, når vi røyket ut av E-Cup, så fikk vi en litt sånn utladning og en dårlig prestasjon etterpå. Vi skal ikke skylde på det i forhold til Lillestrøm, men vi har jo faktisk hatt en kjempegod periode før den kampen, så det jo ikke noe så mye skulle rettes på, men det kanskje litt finjustering. Ja, så det noen fine justeringer, og så det med å få tilbake energi. Det vi hadde en del kamper på radar, og noen som fikk veldig mye belastning. Nå har vi fått en hel uke på oss, og folk nå tilbake. Så at nå skal vi slå godt ifra oss igjen. Vi prater en del om energi, BP, og det viktig. Og hvordan får man tilbake den energien og får det ut i kamp? Ja, altså, først og fremst så har vi hatt en del samtaler med spillere, og de har fått letta litt på trøkket. Og så har vi hatt mye spill på trening, hvor det har vært morsomt, og mye konkurranse, sånn at gutta har virkelig fått blåst ut litt. Og sånne ting skaper energi, det skaper latter og leven og moro. Det har vært lett og fin tone på treningen denne uka her, og som du sier, latter og mye smil, og hvis de tar med seg det inn mot kampen på søndagen, så tenker jeg at vi har mye glede oss til. Ja, altså, hvis det vi har gjort på trening denne uka her kommer ut i kampen nå, så da skal Stabæk være veldig gode hvis vi skal tape den kampen. Lykke til. Takk for det.